Jeg er i de dype skoger i Sverige, og i dag har jeg tenkt å ha vinteraktivitet. Sånn det... Hva i all verden er det der for noe? Geir, hva gjør du her? Si, vet du. Se det terrenget her, da. Hva? Du verden, du har fått bra skitøy, ser jeg. Dette er gamle skidressen til Thomas Alsgaard. Geir Skau er for de fleste kjent som programleder, blant annet på Radio Norge. Men la ikke skidressen lure deg. Han har også vært en del av det norske motormiljøet i en mannsalder. Se her, så er klister, skia henger fast i votten. Men Geir, du kan ikke gå på ski her. Her jo, se her, det er masse snø her. Ja, men det her er jo bare snøskuter som kan kjøre. Ski er langt unna det. Er det ikke lov? Nei, helst ikke, jeg vet ikke om jeg har gjort det. Ikke har du skiskoene heller? Nei, de ligger i bilen, jeg må bare varme opp nå. Du, har du lyst til å være med meg i stedet for å gjøre det morsomt nå? Ja. Noe som er litt lettere enn det her. Ok, hva gjør vi? Snøskuter. Kom! Nå ser det litt bedre ut, Geir. Ja, du likte dette bedre. Ja, det er noe med det. Det forteller at du skal ut og ha det enda mer gøy enn du kan ha på langrennsski, tror jeg. Det er fin dress, dette. Ja, det er det. Vidar, oss. Det var jo en annen skuter her, sier jeg. Ja, først skal vi prøve oss der utleieskuter her, som vi har en delt av. Vi har en Polaris Indy 600 med 122 hester. Vi skal ut og ha det veldig gøy. Ja. Og for å ha det veldig gøy på skuter, så er det en del ting han... skal prøve å unngå. Så nå kan det være litt skummelt på isa her, så vi skal ikke kjøre utenfor leden. Ok. Og vi skal holde god avstand, for de akser fælt og bremser dårlig. Nettopp. Så det er litt viktig. Ja. Og det der... vi har jo gode god merittliste på skuter, vi i Asker, fra før. Ja, begge to har jo ganske kraftig skade fra Svalberg. Ja. Ja. Du har tatt armen, og jeg har dratt skulderen ut av ledd. Ja. Men artig var det lel. Ja, jeg vet ikke om vi lærte noe av det. Spørsmålet. Ikke si det til Vidar. Men du, Vidar, du sier skuterleden, vet du. Det er bare for å presisere det. Det her er omtrent som en sånn langrennsspor, ikke sant? Det er rett og slett et skuterspor. Ja, skuterleden er å regne som en bilvei, kan du si. Ja. Med trafikkregler som på en vanlig vei. Men du, jeg kjenner at jeg er litt bare girig etter å kjøre, jeg. Med 120 hester, det går litt unna, da. Det går fint. Det er klart, ja, det går ganske greit, det også. Men vi har noe godis som vi skal kjøre etterpå. Hvis vi offerer oss som folk. Ja. Jeg visste jeg kunne stole på deg, Asgeir. Ikke et vondt ord om skisport, men dette tror jeg blir morsomt, altså. Sånn, er vi klare? Det er litt annerledes enn å gå på ski, Geir. Ja, det er morsomt dette her, altså. Men jeg må innrømme det at 600 kubikk er mer enn nok for meg. Ja, og jeg kjenner jo på det at jeg begynner å bli voksen etter hvert, så jeg holder en litt mer enn det jeg har gjort før, tror jeg. Det er jo deilig også, da. Jeg har vært ute og kjørt, og du blir litt svett og sliten inne der, og så kommer jeg hit. Grille, litt av koie, pølser, litt brus. Men etterpå, Geir, når vi har fått spist litt, så må vi jo... Jeg vet, de har jo mer enn bare snøskuter her. Ja, hva er mer enn... Det går jo på belter. Ja. Det er en hinsides skuter her med noe turbo og nitrometan og greier på. Og det er beltedrevet ATV-er, og det er til og med bil med belte på. Skal vi ha mer? Synes du ikke, da? Asgeir! Nei, se. Den tror jeg er god å kjøre. Ja. Suzuki, 10 poeng. Kenneth. Bil med belter på. Ja. Fy faen. Og så gjort det der. Er det noe, det er ikke en sett du kjøper bare det her. Ja, det finnes vel å få kjøpt som passer på diverse biler, men dette er ikke til bil. Det er til ATV. Firehjuling. Åja. Ok. Ja. Og så har du fått det på her, da. Har du lagd noen... Skruer du det på? Det er jo, på bilen er det jo 5 volt. Ja. På beltekit er 4 volt. Nettopp. Ja, du må ha den. Det er skjert ut senter i alle felger som satt på bilen. Så det er det som sitter inne her? Ja, det er senteret på alle felger. Men vil jeg si da at når du først har kappet ut senteret i felgene, så var det ingen vei tilbake, egentlig? Det er helt riktig. Ja. Da var det gjort. Nå sånn er det kjøret her, da? Det, altså, det funker helt fint. Det gjør det, men det funker best i snøen. Ja. Det er klart at du vet det her. Det rister. Det gjør det.
For dere har jo også en ATV her med, med belte på. Ja, det har vi. Åh, har du lyst til å kjøre belteting? Jeg har bare lyst til å kjøre belteting helt til snøen går, jeg nå, altså. Det. Er det mulighet for at vi kan prøve den 800-en og den bilen her? Ja. Kan vi ta oss i banen med det? Absolutt. Skal du ta ATV-en, så da er den bilen? Det er fint å ha med deg, for du tør å spørre, vet du. Ja, det er ikke skam. Nei. Ta ATV-en, så tar jeg bilen. Ja, ja, du. For andre, så tar jeg tjent meg. Se dette her, da. Det er brutalt. Jeg klarte det! Mamma, mamma, hjelp! Jeg lurer på om jeg ikke står i den bekken jeg ikke skal kjøre i. Kom her, kom og snøs, ja! Det var helt gærent. Det var jævla gøy! Å, sitte grisen. Å, kjære vene. Det er så gærent, for at du sitter liksom inn, du kjører liksom bil. Ja. Men så plutselig skjønner du at når du spruter snø siden av det. Skal vi bytte lånet? Jeg kan prøve denne, ja. Ja, litt annet. Bare hent hjelm. Hvem skulle tro at jeg skulle bli en friluftsmann? Men da har vi jo egentlig... En konklusjon til alle dere unge der hjemme. Det er ikke noe grunn til å bekymre seg over å bli gammel. Det funker som en kule. Og med de visdomsordene sier vi takk for oss i Sverige. Kjør, gøy! Der satt han.